Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det Odd, det laget i hjertet. Odd Fan-TV, Heidi og Emilie. 3-0 på Intility mot Vålerenga. Hvordan føltes det her? Jævlig bra. Ja, rett og slett. Skulle bare mangle. Ja. Ja, du hadde trua på forhånd at det skulle gå så enkelt? Kanskje ikke så enkelt, men måtte jo vinne. Ja. Selvfølgelig. Litt ekstra deilig å slå Vålerenga med Dag Eilev og sånn ved roret, eller? Ja. Ja. På hjemmebane. Ja. Det beste. Borte for oss, da. Ja. Og klanen som står og synger i 90 minutter, men det Odderland som synger best, og som får effekt her. Ja, som alltid. Ja. Hva tenker du om høsten nå, videre i køppen? Går det helt til Ullevål og ut i Europa? Er det køpptrium som gjelder nå, Heidi? Ja, det må jo det. Og du har trua? Ja. Du også? Ja, det har jeg. Mm. Hvem var Odds beste spiller da? Si det. Alle, synes jeg. Alle? Ja. Det laginnsats, det lagidrett. Det Ja. Jep. Ja. Kanon, takk skal du ha. Takk skal du ha.